Velkommen til min gjenbruksverden. Alt her gjenbruk. Dette var en gang en gardin, og dette skjørtet har jeg laget av en nydelig gammel duk. Grønt og skjønt, ass! Gjenbruk superbra. Det smart for miljøet, og du sparer masse penger. For det alle de små grepene vi sammen gjør som utgjør den store forskjellen. Takk! Det gjelder mobiltelefoner også, og det har OneCall skjønt. Der kan du kjøpe en nesten ny mobil som grundig sjekket og kontrollert av folk med peiling. Mye billigere enn en ny. Sjekk ut selv da vel på OneCall.no. Spar penger og miljøet. Kjøp en bittelitt brukt mobil til lavere pris. OneCall. Rimelig smart.